Alright, alle sammen. Nå skal vi gi dere den sanne meningen med Thanksgiving. Det er amerikanske flagget! Det er amerikanske flagget! Du er iskald, kjør i og bitter på en kald Thanksgiving-kveld. Hva er sensasjonen, Jennifer? Fly på kroppen og smør i din hud og stek i ovn 200 grader. Fysøren, 8 og 10! Baby, når jeg ser deg steke der, blir jeg stolt i hjertet mitt. Ah, det sier vi! Vår eller kjenn Amerika, har vi kjøtt så langt å se. Når du spiser en kalkun, musikkstjerner, laserflagg, gjenoppliver de døde. Dere bør finne på noe kjapt.